Er det dette som hittegods? Det ser man. Hei, Jon. Det er Anders Hyggelig. Kan jeg få ta en titt, eller? Det kan du, ja. Ok. Hva er dette for noe spennende? Hender det at dere tar dette med hjem også, hvis det er... Nei, det har vi ikke lov til. Så der, ja. Hvis det er fredag kveld. Ja, nei, det er ikke noe, altså. Det er en mann. Ja. Musikkinspektoratet. Vi har mistet kortet sitt. Vi får se hva vi gjør med den her, da. Greit. Dette er ting som ingen henter. Det er rundt 30% som blir hentet. Men altså, det er jo ryggsekker med innhold. 20. juni 2017. Sett igjen den, og så bare... Nei, takk. Hæ? Tenk at den skulle ende opp hjemme hos meg, ja. Det er ikke gøy når sånt kommer på avveie, selvfølgelig. Kondomer. Det er jo p-piller, da. Altså, det er jo smør på flesk, spør du meg nå. Intensive body milk og et kamera. Det er lov til å gå gjennom det. Ja, bare gjør det. Pattaya. Ok, ja, her er det litt mer sånn fest-narspillstemning. Nei, stopp. Kondomer først. Og så hva? Og så der. Setter en vannflaske på hodet, så er det bare å kjøre på, egentlig. Så da kan du holde på til flaska detter ned. Og da er det stopp. Oi, ei fy da. Nei, what happens in Pattaya stays in Pattaya, for å si det sånn. Altså, her er det hever av sekker. Det står jo i og for seg navn på her, da. Kunne jeg ha tatt noen av disse tingene her og levert det tilbake, hvis jeg hadde tid og mulighet? Ja, det kan være, ja. Absolutt. Det er interessant. Her står det navn på. Oi. Bernt Etzelmüller, Universitetet i Oslo. Nå har jeg funnet en rekke ting her hvor det står navn på. Vi skal få seg en smitt på fingeren. For det er jo for gærlig at ting ligger her. Nå er jeg på Universitetet i Oslo, Blindern. Nå tror jeg det er en liten Bernt som kommer til å bli ganske glad når Jon kommer inn med denne sylinderen. Opps. Ja, ja. Den skal være like hel når jeg leverer den. Jeg ser ut til en som heter Bernt Etzelmüller. Bernt? Og Bernt sitter oppe i fjerde etasje. Er han litt sånn surrehue, eller har han orden i sakene sine? Nei, han er ganske surrete. Han er det. Han er det? Han er ganske sint. Oh, ja. Altså, jeg fant den her på hittegodskontoret i Oslo, nemlig. Ok. Ja, det kan jo være at han blir glad for det. Ja. Det kan det hende han blir sint også. Kanskje blir litt... han er litt hissig, så kan det være at han da blir irritert på at noen har ropet, da. Mm. Ja, men takk for det. Vi skal se hvem som blir sint. Der har vi. Ser ikke så sint ut, egentlig. Bernt. Jeg har noe til deg her. Ok. Den har jeg funnet på hittegodskontoret. Hva er det? Nede på Oslo S. Ah! Jeg vet! Og veldig lange... Nei, det er ikke lange, det er ut huset. Jeg trekker de bare ut. Å, ja, det er det. Sånn. Sånn. Se her. Ja. Om permafrost. Det er masse om permafrost. Permafrost? Og så må jeg få lov til å være litt streng med deg også, og si at du må passe bedre på tingene dine. Ja, ja, ja. Takk skal du ha. Randi i Forsvarets stabsmusikkorps, det er det vi har funnet ut av nå. Hun spiller altså fløyte der. Hun har mistet kortet sitt, og det gjør man ikke ustraffet. Jeg har fått tak i telefonnummeret hennes. Hei, det er Jon Almas her fra Praktisk Info. Hvor er du nå? Du kommer fra operan? Ja. Går du over fotgjengerfeltet der, eller? Ja, jeg er der nå. Kan du løfte venstre hånd og vinke? Der, ja. Ok. Der, ja. Hei. Jeg kjenner deg igjen. Ja, hei, hei. Ja. Jeg har jo sett bilder av deg. Du har det, ja. Ja. For du jobber jo på Akershus festning. Ja. Hvordan kom du deg inn? Nei. Er ikke det strengt? Jo, må ha adgangskort, da. For at jeg har jo ditt adgangskort her. Nei! Jo. Gjelder det? Bare i byen i går, tror jeg. Ja, jeg tenkte du skal få tilbake på en betingelse, at du spiller en liten trudelutt på fløyta di for meg. Nydelig. Da kan du få tilbake kortet. Veldig bra. Kan du
God tur videre. Jeg er på jobb i morgen. Yes. Herlig. Nå er jeg da på Sørumsand skole, og det eneste som gjenstår nå, det er å finne Nasrin. Jeg har fått TV! Ja, ja, ja. Jeg tror at Nasrin kan være her borte. Er det du som heter Nasrin? Er det du som er Nasrin? Se hva jeg har her. Er den din? Se. Er det din sett? Vær så god. Ja. Ok. Ha det!